Hallo YouTube, det her er Vengot, og du ser på VNG TV. Jeg skal spille Rocket League. Jeg har spilt 5-6 kampe før. Jeg har egentlig allerede laget den. Lyden på mikrofonen var alt for lav, så jeg tenkte å lage en. Vi får se hva som handler. Han er snart hoppet igjen her da. Hva nå er det? Faen, hvis jeg er redd på å skal hoppe da. Helvete ass! Hvor dårlig er du da? Faen da, alle tre kan jo ikke gå på ballen samtidig da. Fløtt deg du da. Åh, så sto du så jævla i veien da, faen! Ikke dytt ball mot vårt mål da. Er du helt idiot eller? Yes! Like a fucking pro! Like a fucking pro! Nei! Vil jeg ha? Yes! Ditt ball mot vårt mål, det er dumt. Faen altså. Ok. Åh, faen hadde treffet deg så hadde det blitt jævlig ganske. Det er sånn. Nei. Det var dårlig faktisk. Nei! Redd ball da! Fy faen ass! Pro, pro, pro.
Let's win this fucking shit. Okej, den här har jag. Åh, nej! Fan ass. Fan, man kjører jo teammates da, din idiot. Yeah! Wow! That fucking epic goal! Yeah, that's how you fucking try, bitches! Patrick! Nei! Ja, men vi vant den da. Oh yeah. That's how you play pro. That's how you fucking play. That's how you fucking play. That's how we fucking play. Ready? I'm ready to match. Yeah, yeah, yeah. Faen, hvor lang tid tar det å finne folka? Det er mulig å bombe deg, ass. Hvorfor finner jeg ikke folk? Ah.
Okej. Men då... Find you, man. Oh yeah. Just try them all. Okay, let's do this. Att, jo då! Jo då! Så jävligt bekänd jag får det! Ah, you suck! What the fuck? Nekta. Den veien skal ballen ut. Fann jeg opp ned. Helvete. Sånn, så kjører jeg bort her. Sånn. Så den ballen ut på meg. Der har jeg en. Fitte! Faen! Kan ikke dytt teammates da? Det der var jævlig bra valg. Fuck off, bitch. Du må ha ballen på andre siden, altså. Faen, hva skjer nå? Nei, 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 nei! Sånn, ja. Ta banen på den siden, dere. Så kjører nå, eller? Faen, hvem driver, man? Genialt. Fy faen, ass. Flytt deg, da! Hva skjer nå, da? Å, det her var jo langt ut. Nei, så står du i veien! Ah, dumme... Fitte, altså. Det er liksom på lag. Nei! Noen må jo forsvare, da. Det er jævlig mye bedre å stå.
Jadda. Jadda, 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 jadda. Hva er det du skriver i Allshat, egentlig? Take it. Take it. Take it. Spillet er så simpelt, kan være så jævlig gøy, det er faktisk. Faen, jeg sitter av vinger. Ah, hvordan i helvete gikk ballen den veien der? Hæ? Nei! Ja, men vi har den. Takk skal du må nå. Oh, fuck off dere, ja. GG. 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 Yes! Yes, yes. Who can defeat me? No one can. Hmm. Oh yeah, yeah. I'm ready, bitches. Another one. Okay. Kan du ikke kjøre rundt hvis du finner spillere da? Det er ikke noe vits å stå så samlet. Hæ, faen! Fy faen, altså! Nå pusher han meg vekk. Helvetes liksom teammates. Er det mulig, altså? Fy din. Det er min. Clear the ball. Clear the ball. Så er begge to på mitt lag her. Kan jeg holde meg litt her? Kan jeg... Yes! Yes, yes, yes. Hvis du skal vinne, så er det egentlig bare om å holde banen på den siden av banen, altså. Det er liksom alt du trenger. Her nå. Ballen spretter deg. Da kommer den jo.
fikk det! Hvorfor står alle tre så jævla tett? Kom hit da. Skal du vinne, så holder du ballen på denne siden. Det er bare så inn. Det der skal ikke gå an. Faen, ass! Helvete, fuck! Fuck my anus. Hva er det du driver med? Helvete, hva er det du vet? Få dytte ballen hitover! Nå bommer jeg deg! Oi. Fan, den var viktig. Da måtte jeg redde. Nei! Faen skjer! Faen, altså. Nei! Så dytter du meg i faen! Pikk! Jævla idiot! Svarte helvete, altså! Ååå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 å Og så dytter du den, selvfølgelig. Faen! Går jo an å følge med på hvor teammates og sånn og så videre her, da. Seriøst. Fall mot meg. Der. Sånn, ja. Der. Nei! Så er det alt for høyt. Fitte. Den har jeg. Ikke dytt den! Åh! Må dytte den! Fy faen, ass. Du dykker ballen feil vei. Retard. Den. Da går jeg inn. Det da. Overtime. Let's do this. Faen, er det første mål du vinner nå, eller? Der, ja! Yes, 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 yes. Ura, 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 ura.
Nydelig goal. Nydelig goal. Yes. Oh yeah. We win. Wow. Men det er for jævlig dårlig score, så. Faen. Men de er jo idioter når de holder seg så jævlig nærme hverandre. Like, seriously? Let's vote. Rematch. Faen, hvorfor er det alltid sånn jævlig? Faen. Let's go. 5-4. Let's play. Fan, du klarer ikke å score for dere alene her engang, jo. Det var kul. Fy faen, ass! Han der! Ikke jeg har på lag engang. Please. Åh, nei. Demi Bowes. Jeg måtte de får folk på laget som kan spille spill. Der da, genialt. Genialt! Hug litt mer, da. Vær så snill. Hug litt mer, da. Så du får faen meg premie. Hug litt til. Får han da få han, da. Det er jo drikenhjelt, da. Men faen, drit en dytt teammates, da. Orunge. Flett deg da, pikk. Faen, ass, dytter du meg. Jeg skal faen dytte deg også, ass. Sånn ja, vekk. Nei da. Sånn det er han, ja. Sånn ja. That's how you do it. That's how you do it. Bare dytte den ballen. Jeg vet ikke hvorfor det er så mange. Nei! Faen! Jeg har fått treikt ut til deg. Da sender ballen bak i foran sitt eget lag. Så holder meg litt. Det er de. De kjører 3-3 sammen sånn. Da kommer det ikke til å funke i lenge. Faktisk. Han er 2-3 da. Jævlig dritt. Må ikke du... Faen! Der ja. Der kommer den tredje spiller jo. Jeg har den. Yes!
Det er liksom litt lurt å henge litt tilbake, altså. Nydelig! Fy faen! Pro. Carry the team by myself. Hva andre jævla han står ut? Tror vi vant den, ass. Der da, jeg har den nå, ja. Nei! No! No! Why do you fucking do this shit to me? Det var... Hva? Men jeg tror... Jeg tar ikke sånn. I helvete han fløy, ja! Hei! Trenger den busen. Sånn. Så får jeg omtrent her. Sånn også. Den flytta den. Redd den da! Faen, ass! Står jo bare der som en jævla idiot! Faen, ass! Skal du være her, så kan du faen meg spille, da. Ikke bare stå der som en jævla kuk! Faen, da! Faen, skal du være med, så spill! Nå skal du faen meg stikke herfra, ass. Nei! Nei! Fy faen! Det er fjerde AFK-duden på råd! Høkk det dritspillet der, altså, gidder jeg faen ikke! Helvete, er det mulig, altså! Fuck! You fucking shit, fucking sh... Høkk! Helvete! Er det mulig å suge så mye pikk at, faen da? I helvete har du plass til så mye kuk i en kjeft, det skjønner jeg faen ikke. Helvete, altså. Fy faen. Jævla fittetryner. Er det mulig, altså? Vi må faen meg ha AFK-folk for å vinne. Du ikke vært. Åh! Dytter faen ikke meg. Sånn, ja. Fløtter, eller? Er ballen, da. Er det mulig? Sier jeg tre ganger nå. Er det mulig? Fy faen. Der da, kjempebra redning. Gå og eat penis! Sånn seriøst! Gå og eat penis. Hvordan er det jeg skriver i Allchat? Faen ta. Jævla drittspill. Fy faen, ass. Ja, drit vel i det. Da gidder ikke jeg, det er folk bare stikker av.
Det er jo faen meg ingen som klarer å bli en hel jævla kamp en gang. Bare fire stykker eller noe innom... På en jævla kamp. Fy faen, ass. Hold kjeft. Hva faen skjer nå? What? Fuck. Greit, takk for at du så på. Ha det bra.